Vi skal snakke med Berit. Her da. Kan du hente Berit? Du henter litt å synge den en gang. Skal vi gå i klasserommet? Ja. Synes du ser litt bedre ut i dag? Ja, men jeg kanskje veldig sur. Jeg har bestemt meg for en ting. Har du bestemt deg for å være sur? Nei, jeg har bestemt meg for en ting. Og da? At jeg ikke kommer i kveld. Prøv å tenke på noe som har vært bra. Her på jobben? Pausene har vært bra, lunsjen, tid for meg selv. Har jeg hatt noe fint med noen oppgaver og noe? Har du ikke hatt noe vellykka ting? Ja, det er ikke mye, altså. Klarer du ikke å tenke? Husker du svømmetimene, hvor flink du var til å svømme? Husker du det? Jeg husker også første svømmetimen. Da ble jeg mobba for harde livet. Så... Gjorde du det? Ja. Men etter der da? Jeg har ikke hatt gym siden det. Ja, men du har svømming. Du er så flink i svømming da jeg hadde dere i svømming. Men hvor mange timer svømming har jeg hatt etter det? Nei, det vet ikke jeg, men da jeg hadde dere, så var du så glad i å svømme. Og hvorfor ble du mobba? Fordi jeg har kraftig lår, jeg har stor mage, sånne ting som det. Skal jeg si deg noe? Jeg var tynn som en spekesild og hadde komplekser for det. Ja. Det er, så jeg synes det var forferdelig mange ganger, for jeg var så tynn. Lange, tynne bein. Men hvorfor skal man egentlig bli mobba for noe man er? Nei, nemlig. Så jeg hadde komplekser for det, men så fant du ut, og nå har vel du oppdaget etter hvert, at du har blitt ganske fin. Hvorfor skal jeg si det om meg selv, når andre mener det motsatte? Ja, men du ser deg vel i speilet at du har blitt ganske fin. Jeg gir ikke å gi karakter på meg selv, eller? Nei, men man må glede seg over fremskritt som er, ikke sant? Nå får du bort mye av dette, og på å si valpefettet, ikke sant? Og så kommer du til å bli finere og finere og finere. Og da, jeg føler at du blomstrer, det. Du har blitt så mye farvet håret ditt, sminket deg. Du tar deg jo så godt ut. Kan du ikke se det positive i det? Hæ? Egentlig ikke. Nei. Gjør du ikke det? Nei.